For å lage en PowerPoint-presentasjon med lyd, så kan du starte PowerPoint. Dette her er da PowerPoint 365. Det kan se litt annerledes ut hvis du bruker PowerPoint 2016 for eksempel. Men i alle fall i denne versjonen så starter du PowerPoint. Vi kan lage en tom presentasjon her. Og ja, bare legge inn en titel, undertekst. Ja, det er ikke så farlig. Jeg tar inn et nytt lysbilde. Dette er da side 2. Litt tekst her. Og så har vi side 3. Side 3. Enda mer tekst. Så hvis vi da skal lage lyd på denne presentasjonen, og så da skal vi spille inn en presentasjon med lyd, så har du... Her oppe på lysbildefremvisning, så kan du velge spill inn lysbildefremvisning her. Det kan hende at du må bruke en annen skjerm. Akkurat nå på mitt system så har jeg valgt denne skjermen her. Jeg har da to skjermer. Og det var den som fungerte greit hos meg. Og hvis lyden, på en måte mikrofonen, er da stilt inn riktig, så skal det være å klikke på spill inn lysbildefremvisning. Da kommer du inn i et nytt vindu, der du har en meny nede. Du kan viske, tegne, ha sånn type markeringstusj. Og så kan du trykke på spill inn oppe i venstre hjørne. Du trykker der nå. Så skal jeg da spille inn her. Hei og velkommen til denne presentasjonen om titel. Og det er kjempeviktig. Neste side ser sånn ut. Her har vi litt tekst. Det er side 2. Og til slutt så har vi side 3. Og da stopper jeg denne innspillingen ved å trykke opp i venstre hjørne på stopp-knappen. Og der var den ferdig innspilt. Nå kan jeg klikke meg ut av dette vinduet her opp i høyre hjørne. Og jeg kommer tilbake igjen hit. Nå ser du at det dukker opp sånne lydsymbol her nede i hjørnet. Og det er fordi at jeg har spilt inn lyd. Vi kan teste å starte denne presentasjonen. Trykker på fra begynnelsen her. Hei og velkommen til denne presentasjonen om titel. Og det er kjempeviktig. Neste side ser sånn ut. Her har vi litt tekst. Det er side 2, og ja, så vi ser vi side 3. Det fungerer greit. Du kan bare klikke ut av den. Og ja, det er sånn du lager presentasjon med PowerPoint, med lyd.